Jonas. Kapittel 1. Jonas og skolens utfordringer. Jonas en liten gutt som går på skolen. Han snill og forsiktig, men har det vanskelig i klassen. Læreren snakker mye, og det mange regler. Jonas prøver å følge med, men ordene vanskelige å forstå. Han sliter med å lese, og bokstavene ser rare ut for ham. I klassen føler Jonas seg annerledes. De andre barna leser høyt og skriver på tavla. Jonas blir stille og genert når læreren ber ham om å lese. Når han leser feil, ler de andre barna. Det gjør vondt å høre dem le, men han sier ingenting. Hver dag gruer Jonas seg til å gå på skolen. Han føler seg alene, som om ingen forstår ham. Selv læreren ser ut til å synes han annerledes. Hun kjefter på ham og sier at han må konsentrere seg bedre, men det hjelper ikke. Jonas prøver så godt han kan. Men bokstavene vil ikke bli riktige. Jonas tenker at det kanskje noe galt med ham. Hvorfor kan han ikke være som de andre? Når han kommer hjem, sier han ingenting om dagen på skolen. Han vil ikke at mamma og pappa skal bli lei seg. I stedet går han inn på rommet sitt. Jonas begynner å føle at skolen et sted han ikke hører hjemme. Men han har et lite håp inni seg. Kanskje en dag vil han også kunne lese som de andre. Kapittel 2. Lærerens syn på Jonas. Læreren til Jonas heter fru Larsen. Hun har vært lærer i mange år og liker å følge reglene. Hun synes det viktig at elevene oppfører seg ordentlig. Fru Larsen ser at Jonas sliter med å følge med i timene. Hun synes han uoppmerksom og blir irritert på ham. For henne ser det ut som om Jonas ikke prøver hardt nok. Når Jonas gjør feil, blir fru Larsen sint. Hun sier til ham at han må skjerpe seg og følge med. Jonas føler seg dårlig når hun kjefter på ham. Fru Larsen forstår ikke at Jonas har problemer med lesing og skriving. Hun tror at han bare ikke gidder å gjøre lekser. Derfor gir hun ham enda mer arbeid. Jonas prøver så godt han kan å forstå hva fru Larsen vil at han skal gjøre. Men uansett hvor mye han prøver, blir det aldri riktig. Han føler seg liten og svak. En dag prøver Jonas å lese høyt for klassen. Ordene kommer ut feil, og han blir nervøs. De andre barna ler, og fru Larsen sukker tungt. Hun sier til Jonas at han må lese bedre. Jonas føler seg skamfull og redd for å prøve igjen. Han lurer på om han noen gang vil lære å lese riktig. Jonas begynner å føle at skolen ikke et sted for ham. Han ønsker å være som de andre, men vet ikke hvordan. Han føler seg stadig mer alene. Kapittel 3. Jonas' familie. Jonas bor sammen med moren og faren sin. De elsker ham og vil at han skal ha det bra på skolen. Men de forstår ikke helt hva som skjer der. Når Jonas kommer hjem fra skolen, ser foreldrene at han trist. Han sier ikke så mye om skoledagen, men de merker at noe galt. Foreldrene prøver å spørre ham om hva som vanskelig. Jonas vet ikke hvordan han skal forklare det. Han synes det flaut å snakke om problemene sine. Han redd for at foreldrene blir skuffet over ham. Faren til Jonas, herr Olsen, vil gjerne hjelpe ham med leksene. Men når han prøver å forklare oppgavene, blir Jonas bare enda mer forvirret.
Han føler seg dum og gir opp. Moren til Jonas også bekymret. Hun ser at Jonas sliter, men vet ikke hvordan hun kan hjelpe. Hun gir ham en klem og sier at alt kommer til å gå bra. Jonas liker når moren trøster ham. Men han føler fortsatt at noe galt med ham. Hvorfor kan han ikke lære like lett som de andre barna? En kveld snakker foreldrene sammen om Jonas. De lurer på om han trenger ekstra hjelp på skolen. De bestemmer seg for å snakke med læreren om problemet. Jonas håper at ting skal bli bedre. Han vil gjerne klare å lese og skrive, men føler seg fanget. Han drømmer om å være en vanlig gutt som kan alt på skolen. Kapittel 4. Skolemiljøet. Skolen til Jonas stor, med mange elever og lærere. Elevene sitter på rekker i klasserommet og må være stille. De må følge strenge regler hele dagen. I friminuttene løper barna rundt i skolegården. Jonas står ofte alene og ser på de andre som leker. Han ønsker å være med, men usikker på hvordan han kan bli en del av gruppen. De andre barna snakker ofte om ting Jonas ikke forstår. De prater om bøker de har lest og spill de har spilt. Jonas føler seg utenfor fordi han sliter med å lese. Når læreren kommer inn i klasserommet, blir det helt stille. Alle setter seg på plassene sine og ser på tavla. Jonas kjenner en knute i magen hver gang læreren begynner å undervise. Læreren skriver oppgaver på tavla som alle skal løse. Jonas prøver å henge med, men bokstavene og ordene forvirrer ham. Han ser rundt og ser at alle andre skriver flittig. Jonas blir stresset når han ser de andre barna jobbe så lett. Han blir redd for at læreren skal legge merke til at han ikke forstår. Hver dag blir følelsen av frykt sterkere. I gymtimen Jonas litt gladere. Han liker å løpe og bevege seg, og ingen bryr seg om at han sliter med lesing. Gymtimen gir ham et lite pusterom fra stresset. Men når dagen over, tenker Jonas på alt han ikke fikk til. Han gruer seg til neste dag, men håper at det snart vil bli lettere. Han ønsker å passe inn, men vet ikke hvordan. Kapittel 5. Problemer med læring. Jonas sliter stadig mer med skolearbeidet. Han prøver å følge med, men ordene på tavla ser rare ut. Læreren forklarer, men Jonas forstår ikke. Når han ser ned på boka, blir han forvirret. Bokstavene flyter rundt, og han vet ikke hva de betyr. Det føles som en stor vegg mellom ham og ordene. Jonas begynner å tro at han dum. Hvorfor klarer de andre barna å lese og skrive, men ikke han? Han føler seg mer og mer alene. Noen ganger prøver Jonas å lese hjemme. Men han blir frustrert og gir opp etter noen minutter. Han synes det vanskelig å konsentrere seg. Moren hans ser at han sliter, og hun blir bekymret. Hun prøver å hjelpe ham, men vet ikke helt hva hun skal gjøre. Faren sier at han bare må prøve hardere. Jonas føler seg presset. Han vil så gjerne klare det, men hodet hans blir tungt når han prøver. Han begynner å miste håpet om at han noen gang vil forstå. Læreren hans, fru Larsen, tror fortsatt at han ikke prøver hardt nok. Hun sier til ham at han må følge bedre med i timene. Jonas føler at han skuffer henne. Han tenker på alle de tingene han ikke kan. Han lurer på om han noen gang vil klare å lese en bok eller skrive et brev.
Drømmen om å passe inn føles langt unna. Kapittel 6. Reaksjoner og følelser. Jonas merker at både læreren og foreldrene hans er skuffet. De ser at han har vansker, men tror at han ikke prøver hardt nok. Dette gjør at Jonas føler seg enda verre. Han begynner å tenke at det er hans egen feil. Kanskje han burde jobbe mer, men han vet ikke hvordan. Uansett hva han gjør, virker det aldri å være nok. Jonas prøver å late som om alt er greit. Når han er på skolen, smiler han og later som om han følger med. Men inni seg føler han seg helt tom. Etter skolen går han ofte rett hjem uten å snakke med noen. Han vil ikke være med de andre barna, fordi han føler seg annerledes. Jonas føler at ingen forstår ham. Når han er alene, tenker han mye på hvordan livet kunne vært. Han drømmer om å være flink og selvsikker, akkurat som de andre barna. Han ønsker å være en del av klassen. Jonas begynner å få vondt i magen før han skal på skolen. Han gruer seg til å møte læreren og de andre elevene. Det er som om kroppen hans ikke vil til skolen. Foreldrene ser at Jonas blir mer stille og trist. De prøver å oppmuntre ham og si at han er flink. Men Jonas tror ikke på det de sier. Han begynner å miste troen på seg selv. Han føler seg liten, usikker og alene. Hver dag håper han at noe skal forandre seg. Kapittel 7. Første møte med kunst og frihet. En dag får klassen en ny lærer som heter fru Jensen. Hun er annerledes enn de andre lærerne. Hun liker å snakke om kunst og kreativitet. Fru Jensen forteller barna om viktigheten av å uttrykke seg. Hun sier at alle har noe spesielt å gi verden. Jonas blir nysgjerrig og føler seg litt lettere. Hun viser klassen noen bilder og malerier. Jonas ser på fargene og formene og kjenner en varme inni seg. Han har aldri sett noe så vakkert før. Fru Jensen gir dem en oppgave om å tegne det de føler. Jonas blir usikker, men bestemmer seg for å prøve. Han tar fram fargestifter og papir. Han begynner å tegne uten å tenke for mye. Fargene blir sterke og klare, og han tegner det som faller ham inn. For første gang føler han seg fri. Når han ser på tegningen sin, blir han overrasket. Han ser noe han ikke har sett før, en del av seg selv. Han føler seg stolt og glad. Fru Jensen ser tegningen og smiler. Hun sier til Jonas at det er en fantastisk tegning og at han har et talent. Jonas blir både glad og overrasket. For første gang føler Jonas at han har noe å gi. Han begynner å glede seg til timene med fru Jensen. Det føles som om han har funnet et nytt håp. Kapittel 8. Ny lærer. Fru Jensen begynner å få en stor betydning for Jonas. Hun er snill og tålmodig, og hun ser elevene som de er. Hun oppmuntrer dem til å uttrykke seg på sin egen måte. Jonas føler seg trygg i timene hennes. Han føler at han ikke trenger å være perfekt eller riktig hele tiden. Dette gir ham en ny ro han aldri har kjent før. Fru Jensen ser at Jonas har spesielle behov. Hun forstår at han har utfordringer med lesing og skriving. I stedet for å kjefte, prøver hun å hjelpe ham. Hun gir ham ekstra tid når han skal lese. Jonas føler seg ikke så presset og klarer å slappe av mer. For første gang føler han seg sett og hørt.
Jonas begynner å vise frem tegningene sine for fru Jensen. Hun gir ham mye ros og oppmuntring. Jonas føler at han har funnet noe han er flink til. Han begynner å glede seg til skoledagen. Han føler at han har et trygt sted hvor han kan være seg selv. Dette gjør at han føler seg bedre både hjemme og på skolen. Fru Jensen forteller Jonas at han kan klare mye hvis han får riktig hjelp. Dette gir ham tro på at han kan utvikle seg. Han begynner å tro på at han har en framtid. Jonas forstår at læring kan være på mange måter. Han trenger ikke å være som alle andre for å lære. Han finner sin egen vei, med fru Jensens støtte. Kapittel 9. Lærerens støtte. Fru Jensen ser at Jonas har begynt å få mer selvtillit. Hun fortsetter å oppmuntre ham til å prøve nye ting. Hun sier til ham at han kan klare det meste hvis han jobber jevnt. Jonas føler seg trygg når hun sier dette. Han begynner å prøve litt mer i de andre fagene også. Selv om det fortsatt er vanskelig, føler han seg ikke like redd. Når Jonas får lesetrening med fru Jensen, føler han at det går bedre. Hun leser sammen med ham og gir ham tid til å forstå. Jonas begynner å få tak på noen ord. Fru Jensen sier at han gjør framgang, og at han ikke må gi opp. Jonas smiler og føler en glede han ikke har kjent før. Han forstår at han kan forbedre seg med små steg. Hun gir ham spesielle oppgaver som er tilpasset hans nivå. Oppgavene er litt enklere enn de andres, men Jonas synes de er spennende. Han begynner å lære i sitt eget tempo. Jonas merker at han gleder seg til timene med fru Jensen. Han føler at han mestrer noe, og det gir ham en god følelse. Han opplever at læring kan være gøy. Fru Jensen viser Jonas hvordan han kan uttrykke seg gjennom kunst og ord. Hun gir ham oppgaver der han kan skrive om tegningene sine. Jonas begynner å sette ord på det han ser og føler. Jonas føler for første gang at han har noe han kan utvikle seg i. Han føler at han blir sett som en egen person. Dette gir ham styrke til å fortsette å prøve. Kapittel 10. Jonas, fremgang. Etter flere uker med fru Jensens hjelp begynner Jonas å føle seg tryggere. Han leser sakte, men han klarer å forstå noen enkle ord og setninger. For første gang føler han at han kan lære. Jonas begynner også å forstå mer av det som skjer i de andre timene. Han følger bedre med når læreren forklarer. Han føler seg ikke like stresset som før. Når Jonas gjør oppgaver, klarer han noen ganger å svare riktig. Han blir glad hver gang han forstår noe nytt. Han begynner å stole mer på seg selv. Fru Jensen ser at Jonas har gjort store fremskritt. Hun roser ham og sier at hun er stolt av innsatsen hans. Jonas blir glad når hun sier det. Jonas legger merke til at de andre barna også ser forandringen. Noen av dem gir ham komplimenter og sier at han har blitt flinkere. Jonas føler seg mer akseptert. På vei hjem fra skolen tenker Jonas på alt han har lært. Han føler seg sterkere og mindre redd. Det føles godt å kjenne at han har gjort fremskritt. Jonas begynner å føle at han kan klare flere utfordringer. Han har fremdeles mye å lære, men han vet at han kan forbedre seg. Dette gir ham motivasjon til å fortsette. Jonas drømmer om en dag å kunne lese en hel bok. Han vet at det vil ta tid, men han er villig til å jobbe hardt.
Nå har han håp for fremtiden. Kapittel 11. Ulik pedagogikk. På skolen begynner lærerne å legge merke til fru Jensens metoder. Hun underviser på en annen måte enn de andre lærerne. Noen av dem liker det ikke. Fru Larsen, en annen lærer, mener at elever må følge faste regler. Hun tror at læring må være streng og strukturert. Hun synes fru Jensen gir for mye frihet. Fru Jensen tror på å tilpasse undervisningen til hver elev. Hun mener at alle lærer forskjellig, og at de trenger ulike metoder. Dette er viktig for henne. Noen lærere støtter fru Jensens ideer. De ser at Jonas og andre elever får bedre selvtillit. De mener at elevene lærer best når de føler seg trygge. Men andre lærere synes det er vanskelig å godta forandringer. De mener at læring handler om disiplin og regler. Dette skaper diskusjoner blant lærerne. Jonas legger merke til at lærerne diskuterer mer på skolen. Han forstår ikke alt, men han føler at det handler om fru Jensens undervisning. Han blir litt urolig. Fru Jensen fortsetter å støtte Jonas og de andre elevene. Hun sier til dem at det er viktig å finne sin egen vei. Jonas føler seg trygg hos henne. Jonas begynner å forstå at det finnes ulike måter å lære på. Han vet at fru Jensens metode hjelper ham. Han håper at skolen vil fortsette å støtte slike lærere. Kapittel 12. Foreldrenes rolle. Hjemme ser foreldrene til Jonas at han har blitt gladere. Han kommer hjem og forteller om det han lærer. De merker at han har fått mer selvtillit. Moren til Jonas er veldig stolt. Hun ser at Jonas endelig begynner å trives på skolen. Hun takker fru Jensen for at hun har hjulpet ham så mye. Faren til Jonas er også glad for at Jonas har det bedre. Men han forstår ikke helt hvorfor læreren må være så annerledes. Han lurer på om Jonas vil klare seg senere i livet. En kveld snakker foreldrene sammen om Jonas' fremtid. De ønsker det beste for ham og håper at han kan lykkes. De er enige om at han trenger mer støtte. Moren foreslår at de kan hjelpe ham med leksene. Hun vil at de skal være mer involvert i skolearbeidet hans. Faren er enig og vil gjøre sitt beste for å hjelpe. De bestemmer seg for å snakke med skolen. De vil høre mer om hva fru Jensen gjør for å hjelpe Jonas. De håper at skolen kan fortsette å støtte ham. Jonas er glad for at foreldrene støtter ham. Han føler seg trygg når de er der for ham. Det gir ham motivasjon til å fortsette å prøve på skolen. Jonas drømmer om å bli like flink som de andre barna. Nå føler han at han har en sjanse til å nå målene sine. Han vet at han ikke er alene. Kapittel 13. Venner og mobbing. Jonas har begynt å få det bedre på skolen, men han sliter fortsatt med å finne venner. Han er ofte alene i friminuttene og ser på de andre barna som leker. Han ønsker å bli med, men er usikker på om de vil ha ham der. Noen av de andre barna har lagt merke til at Jonas er annerledes. De ser at han trenger ekstra hjelp av fru Jensen. Noen av dem begynner å erte ham for dette. Barna sier at han er sær og dum. Dette gjør Jonas trist, og han føler seg liten og redd. Han prøver å ignorere dem, men ordene deres gjør vondt.
En dag kommer en gutt i klassen bort til ham i friminuttet. Gutten sier at Jonas kan bli med å spille fotball. Jonas blir glad og takker ja. Jonas spiller sammen med dem, men føler seg litt nervøs. Han prøver så godt han kan å følge med i spillet. De andre barna ler og heier, og Jonas føler seg litt tryggere. Etterpå sier gutten til Jonas at han spilte bra. Jonas føler seg stolt over å ha vært med. Han håper at han kan få flere venner etter denne dagen. Men neste dag begynner noen av barna å erte ham igjen. De sier at han bare fikk være med fordi de var snille. Jonas blir lei seg og trekker seg tilbake. Jonas skjønner at det ikke alltid lett å passe inn. Men han bestemmer seg for å være sterk og ikke gi opp. Han håper at han en dag vil finne ekte venner. Kapittel 14. Pedagogisk konflikt. På skolen har lærerne flere møter om hvordan elevene skal undervises. Det uenighet om hvilken metode som best. Noen lærere mener at alle elever må følge de samme reglene. Fru Larsen, som underviser i flere fag, mener at disiplin viktigst. Hun synes fru Jensens metoder for løse og frie. Hun tror at elevene trenger streng veiledning. Fru Jensen mener at elevene lærer best når de får uttrykke seg fritt. Hun vil at hver elev skal få tilpasset undervisning. Dette skaper konflikt blant lærerne. Jonas legger merke til at stemningen mellom lærerne anspent. Han hører dem snakke om metoder og regler. Han forstår ikke alt, men han føler at det handler om ham og andre elever som trenger ekstra hjelp. Fru Jensen fortsetter å støtte Jonas og de andre som sliter. Hun gir dem frihet til å lære i sitt eget tempo. Dette gir Jonas mer selvtillit og trygghet. Fru Larsen mener at fru Jensens metoder ikke bra for disiplinen i klassen. Hun sier at elevene må lære seg å følge faste rutiner. Jonas føler seg usikker på hvem som har rett. Jonas blir bekymret for at fru Jensen kanskje må slutte med sin metode. Han liker den måten hun underviser på, fordi det får ham til å føle seg verdifull. Han håper at skolen vil støtte henne videre. Konflikten mellom lærerne gjør Jonas nervøs. Han tenker på hva som kan skje hvis fru Jensens metoder ikke blir godtatt. Han vil ikke miste den tryggheten han har funnet i hennes undervisning. Kapittel 15. Jonas begynner å trives. Jonas føler at han har gjort store fremskritt på skolen. Han leser bedre og klarer å skrive enkle setninger. Dette gir ham mer selvtillit hver dag. I friminuttene tør han nå snakke med noen av de andre barna. Han føler seg ikke like nervøs som før. Han begynner å føle at han kan passe inn. Fru Jensen ser hvor mye Jonas har utviklet seg. Hun roser ham for innsatsen og sier at hun stolt. Jonas smiler og føler seg glad. Jonas merker også at han får mer støtte hjemme. Foreldrene hjelper ham med leksene, og de oppmuntrer ham. Dette gir ham trygghet og motivasjon til å fortsette. Jonas får oppgaver han synes interessante. Han jobber hardt og ser frem til å lære mer. Skolearbeidet føles ikke like skremmende som før. En dag får han en god karakter på en oppgave han har gjort alene. Jonas føler stolthet og glede. Det gir ham tro på at han kan klare enda mer. Han begynner å drømme om fremtiden.
Han ser for seg at han en dag kan bli like flink som de andre barna. Jonas føler håp og styrke. Nå føler Jonas at han har en plass på skolen. Han vet at han fortsatt har mye å lære, men han er ikke redd lenger. Han er klar for å møte nye utfordringer. Kapittel 16. Skolens reaksjon. Skolen begynner å legge merke til fru Jensens metoder og Jonas' fremgang. Noen lærere ser at Jonas har fått det bedre. De ser at han har utviklet seg og blitt tryggere. Rektor ønsker å finne ut mer om hvordan fru Jensen underviser. Han vil vite hvorfor Jonas har gjort så store fremskritt. Han ber henne forklare sin undervisningsmetode. Fru Jensen forteller at hun tilpasser undervisningen til hver elev. Hun sier at alle barn lærer på sin egen måte. Hun tror på frihet og trygghet i læring. Rektor blir litt skeptisk til denne friheten. Han mener at skolen må følge faste regler. Han er redd for at fru Jensens metode kan skape kaos i klasserommet. Men noen av de andre lærerne støtter fru Jensen. De ser hvordan metoden hennes har hjulpet elever som Jonas. De mener at skolen bør gi henne en sjanse. Rektor bestemmer seg for å gi fru Jensens metode en prøveperiode. Han vil se om andre elever også kan ha nytte av den. Dette gjør fru Jensen glad. Jonas hører om beslutningen og blir lettet. Han er glad for at fru Jensen kan fortsette å undervise på sin måte. Dette betyr mye for ham. Jonas føler at han har en fremtid på skolen. Han vet at han kan lære mer og vokse videre. Han er takknemlig for støtten han har fått. Kapittel 17. Konflikt med lærerne. Selv om fru Jensen får lov til å fortsette sin metode, er det fortsatt uenighet blant lærerne. Noen av dem mener fortsatt at hun gir elevene for mye frihet. De synes hun bryter med skolens tradisjoner. Fru Larsen er spesielt kritisk. Hun mener at fru Jensens undervisning skaper problemer i klasserommet. Hun sier at elevene trenger streng disiplin for å lære. Fru Jensen prøver å forklare sin metode, men møter motstand. Hun forteller at elevene lærer best når de føler seg trygge og forstått. Dette synet blir ikke tatt godt imot av alle. Jonas merker at fru Jensen blir sliten av diskusjonene. Hun forsøker å gjøre det beste for elevene, men føler presset fra de andre lærerne. Jonas blir bekymret for henne. Noen elever merker også konflikten blant lærerne. De føler at stemningen på skolen har blitt anspent. Jonas lurer på hva som vil skje med fru Jensen. Fru Jensen sier til klassen at de skal fortsette å jobbe som før. Hun ber dem om å ikke bekymre seg. Jonas føler seg litt tryggere, men han ser at fru Jensen er bekymret. Jonas forstår at ikke alle liker den friheten han har fått. Han begynner å innse at skolen kan være et strengt sted for mange. Dette gjør ham usikker på fremtiden. Likevel bestemmer Jonas seg for å støtte fru Jensen. Han vet hvor mye hun har hjulpet ham. Han vil gjøre sitt beste for å vise at metoden hennes fungerer. Kapittel 18. Jonas, kamp. Jonas merker at presset på skolen øker. Noen av de andre lærerne er ikke like hyggelige mot ham. De forventer at han skal følge de samme reglene som de andre elevene. Jonas prøver å gjøre sitt beste, men han føler seg usikker.
Han vet at han trenger mer tid og støtte for å lære. Dette gjør ham nervøs. I timene uten fru Jensen føler han seg liten og utrygg. Lærerne kjefter når han gjør feil. Dette gjør at han blir redd for å prøve nye ting. Når han leser høyt i klassen, blir han ofte forvirret. Bokstavene ser rare ut, og han glemmer ordene. Han føler skam når de andre barna ser på ham. Jonas begynner å miste selvtilliten sin igjen. Han føler seg som før, da han trodde at han ikke kunne klare noe. Han lurer på om han noen gang vil passe inn. Hver dag gleder han seg mest til timene med fru Jensen. Der føler han seg trygg og respektert. Men han vet at hun ikke kan være der hele tiden. Jonas kjemper for å holde motet oppe. Han husker de gode stundene han har hatt, og prøver å fokusere på dem. Han vil ikke gi opp, men det er vanskelig. Han håper at han en dag kan være like selvsikker som de andre barna. Selv om han føler seg alene i kampen, bestemmer han seg for å fortsette. Kapittel 19. Vendepunkt. En dag skjer det noe uventet for Jonas. Rektor kommer inn i klassen under en av fru Jensens timer. Han vil se hvordan undervisningen hennes fungerer. Jonas blir nervøs når han ser rektor. Han lurer på om rektor skal kontrollere hvordan de lærer. Han blir redd for at fru Jensen skal få problemer. Fru Jensen fortsetter undervisningen som vanlig. Hun ber elevene om å tegne og skrive om det de føler. Jonas bestemmer seg for å gjøre sitt beste. Rektor ser hvordan elevene jobber og hvordan de uttrykker seg fritt. Han legger merke til at Jonas ser trygg ut og jobber konsentrert. Dette gjør ham interessert. Etter timen snakker rektor med fru Jensen. Han spør henne hvorfor hun bruker så mye tid på kreativitet og følelser i undervisningen. Fru Jensen forklarer sin metode og sin tro på individuell læring. Rektor begynner å forstå at metoden hennes gir elevene selvtillit og glede i læringen. Han ser hvordan Jonas og andre elever trives med denne friheten. Dette gjør at han tenker annerledes. Jonas legger merke til at rektor smiler når han ser på dem. Han føler en ny ro og håp. Kanskje metoden til fru Jensen vil få mer støtte. Dette blir et vendepunkt for Jonas. Han innser at noen voksne forstår ham og støtter måten han lærer på. Han føler seg tryggere og motivert til å fortsette å lære. Kapittel 20. Følelsen av utenforskap. Til tross for at Jonas gjør fremskritt, føler han seg ofte utenfor. Han ser hvordan de andre barna enkelt gjør skolearbeidet. Han ønsker å være som dem, men han vet at han trenger mer tid. Når han sitter alene i friminuttene, føler han seg annerledes. Han vil gjerne ha venner, men han vet ikke hvordan han skal komme nærmere de andre. Dette gir ham en følelse av ensomhet. Jonas merker at noen av barna synes han er rar. De snakker ofte om ting han ikke forstår. Han føler at han lever i en annen verden enn de andre. Selv om han har støtte fra fru Jensen, kjenner han ofte på følelsen av å være alene. Han tenker på hvorfor han må streve så mye mer enn andre. Dette gjør ham trist og usikker. Noen ganger skulle han ønske at han kunne bytte plass med de andre barna. Han ser for seg hvordan livet ville vært hvis han også kunne lære raskt og enkelt. Men Jonas bestemmer seg for å ikke gi opp.
Han vet at han har kommet langt. Selv om veien er tøff, vil han fortsette å kjempe for å finne sin plass. Hver dag prøver han å se for seg en fremtid der han kan være trygg og glad. Han har fått en indre styrke etter all støtten han har fått. Dette gir ham håp. Jonas vet at han er annerledes, men han begynner å akseptere det. Han ser at han har sin egen vei, og han vil fortsette å gå den, uansett hva andre måtte tenke. Kapittel 21. Lærerens avskjed. En dag får klassen en trist nyhet. Fru Jensen forteller dem at hun må forlate skolen. Jonas føler et støt i magen når han hører dette. Han har blitt så trygg med henne som lærer. Fru Jensen sier at hun har fått en ny jobb på en annen skole. Hun forklarer at hun kommer til å savne dem alle. Jonas føler seg både trist og forvirret. Han tenker på alle de gangene hun har hjulpet ham. Han lurer på hvordan han skal klare seg uten henne. Fru Jensen var den som ga ham selvtillit og tro på seg selv. De andre barna i klassen blir også triste. De har lært mye av fru Jensen og setter pris på hennes støtte. Hun har betydd mye for mange av dem. På den siste dagen gir hun hver elev en liten lapp. På Jonas' lapp står det: aldri slutt å tro på deg selv. Du er sterkere enn du tror. Jonas føler en varm glede. Fru Jensen gir Jonas en klem og sier at han må fortsette å jobbe hardt. Hun sier at han har et spesielt talent. Jonas lover å gjøre sitt beste, selv om han er redd for fremtiden. Etter at hun går, føler Jonas et stort savn. Men han bestemmer seg for å huske det hun har lært ham. Han vil fortsette å kjempe, selv om det blir tøft uten henne. Jonas vet at fru Jensen har gitt ham noe verdifullt, troen på seg selv. Han lover seg selv å aldri glemme det hun har sagt. Han vil bruke styrken hun har gitt ham til å gå videre. Kapittel 22. Jonas føler seg sviktet. Etter at fru Jensen forlater skolen, føler Jonas seg alene igjen. Han savner henne hver dag og føler at han har mistet støtten sin. Uten henne føles skolen som et vanskelig sted. Jonas merker at de andre lærerne ikke forstår ham på samme måte. De gir ham oppgaver som er vanskelige og forventer at han skal klare dem alene. Dette gjør ham usikker. Han begynner å grue seg til skoledagene igjen. Hver morgen føler han en klump i magen. Han er redd for å gjøre feil og bli kjeftet på. De andre elevene legger merke til at Jonas har blitt stillere. Noen av dem spør ham om han har det bra. Jonas smiler svakt, men sier ingenting. Uten fru Jensens støtte begynner Jonas å tvile på seg selv. Han tenker på alle de gangene hun har sagt at han kan klare det. Nå føles det som om de ordene er langt unna. Jonas prøver å jobbe med leksene, men føler seg motløs. Han klarer ikke å konsentrere seg og blir fort frustrert. Dette gjør at han føler seg enda mer sviktet. Han begynner å føle at skolen ikke er et sted for ham. Han føler at ingen forstår hvor vanskelig det er for ham. Han lurer på om han noen gang vil klare å passe inn. Til tross for motgangen bestemmer Jonas seg for å huske fru Jensens ord. Hun trodde på ham, og han vil prøve å tro på seg selv. Han vil ikke gi opp, selv om det er vanskelig. Kapittel 23. Selvoppdagelse. Etter flere uker uten fru Jensen begynner Jonas å finne en ny styrke i seg selv.
Han husker alt det hun lærte ham og prøver å bruke det hver dag. Dette gir ham en slags indre ro. Han oppdager at han kan klare ting på egen hånd. Selv om det er vanskelig, prøver han å løse oppgavene uten hjelp. Hver gang han får til noe, kjenner han en liten stolthet. Jonas begynner å forstå at han er sterkere enn han trodde. Han klarer å møte de vanskelige timene, selv når han er usikker. Dette gir ham mer selvtillit. En dag bestemmer Jonas seg for å lese en hel side i boka si alene. Han leser sakte og stopper opp flere ganger. Men til slutt klarer han å lese hele siden. Denne opplevelsen gir ham en ny følelse av mestring. Han føler at han kan klare seg, selv uten fru Jensens støtte. Dette gjør ham både glad og stolt. Jonas innser at han har lært å stole på seg selv. Han trenger ikke alltid at noen sier han kan klare det. Nå vet han det selv. Han begynner å glede seg til skolen igjen, selv om dagene fortsatt kan være utfordrende. Han ser frem til å lære mer og vokse som person. Jonas forstår nå at han har en styrke inni seg. Han føler at han kan gå videre og møte nye utfordringer med mot og selvtillit. Kapittel 24. Familien støtter. Jonas, foreldre merker at han har blitt sterkere og mer selvsikker. De ser at han prøver å gjøre skolearbeidet sitt på egen hånd. Dette gjør dem stolte av ham. En kveld sitter familien rundt middagsbordet og snakker om skolen. Jonas forteller dem om tingene han har klart alene. Foreldrene smiler og roser ham for innsatsen. Moren sier til Jonas at han har gjort en flott jobb. Hun sier at hun alltid har trodd på ham. Dette gjør Jonas glad og gir ham mer motivasjon. Faren forteller at han kan hjelpe Jonas hvis det blir vanskelig. Han sier at Jonas aldri skal være redd for å be om hjelp. Jonas føler seg trygg og støttet. Familien bestemmer seg for å lage faste leksetider. De vil være til stede når Jonas gjør leksene sine. Dette gir Jonas en trygg struktur i hverdagen. Jonas merker at han liker denne støtten. Han føler seg mindre alene når han jobber med skolearbeidet. Familien gir ham troen på at han kan klare alt. Med foreldrenes hjelp får han gjort leksene raskere. Han begynner å forstå mer og føler seg tryggere på oppgavene. Dette gir ham en god følelse av mestring. Jonas innser hvor mye familien betyr for ham. Han vet at med deres støtte kan han klare det meste. Dette gjør ham klar for nye utfordringer. Kapittel 25. Jonas finner styrke. Etter å ha fått støtte hjemmefra, føler Jonas seg sterkere. Han har nå en trygghet han kan lene seg på. Dette gjør ham mer selvsikker på skolen. Han merker at han ikke lenger gruer seg like mye til timene. Selv når han får vanskelige oppgaver, tar han det rolig. Han har tro på at han kan klare det. En dag får klassen en stor leseprøve. Jonas kjenner nervene komme, men han prøver å puste dypt og slappe av. Han minner seg selv på alt han har lært. Han starter prøven sakte og leser ord for ord. Selv om det tar tid, holder han fokus. Til slutt klarer han å fullføre hele prøven. Når læreren gir ham prøven tilbake, ser han at han har fått en god vurdering. Jonas føler seg både lettet og stolt. Dette er en seier for ham.
Med denne nye styrken føler Jonas at han kan klare mer enn før. Han begynner å se frem til nye utfordringer på skolen. Hver mestring gir ham mer selvtillit. Han begynner også å hjelpe andre barn som sliter med lesing. Han viser dem noen av metodene han selv har lært. Dette gjør at han føler seg verdifull. Kapittel 26 – Kunst og kreativitet. Jonas oppdager at han fortsatt elsker å tegne og male. Dette er noe han lærte fra fru Jensen. Når han tegner, føler han seg fri og rolig. Han bruker kunst til å uttrykke seg. Gjennom tegningene kan han vise følelser og tanker som er vanskelige å si med ord. Dette gir ham en måte å dele sitt indre liv på. Jonas begynner å ta med tegningene sine til skolen. Læreren ser at han har talent og oppmuntrer ham til å fortsette. Dette gjør ham glad og stolt. Noen av de andre barna ser tegningene hans og blir imponerte. De spør ham hvordan han lager så fine bilder. Jonas smiler og forklarer hvordan han bruker farger og former. Kunst har blitt en viktig del av Jonas' liv. Han ser at det er en måte å uttrykke seg selv på, selv om han sliter med lesing og skriving. Dette gir ham en følelse av mestring. En dag får klassen i oppgave å lage noe kreativt. Jonas lager en stor tegning som viser hans tanker om skolen og vennskap. Læreren viser tegningen til hele klassen. Jonas får ros fra læreren og de andre barna. Han føler seg sett og verdsatt. Dette øyeblikket betyr mye for ham og gir ham mer selvtillit. Jonas innser at kunst er hans spesielle talent. Han bestemmer seg for å bruke dette talentet til å skape og uttrykke seg. Kunst gir ham en unik plass på skolen. Kapittel 27 – Indre fred. Etter å ha funnet sin plass gjennom kunsten, begynner Jonas å føle en indre ro. Han føler seg ikke like usikker som før. Han vet nå at han har noe som gjør ham spesiell. På skolen føler han seg mer avslappet og trygg. Selv når han møter utfordringer, tar han det rolig. Han har funnet en balanse i hverdagen. Jonas begynner å smile mer og snakke med flere i klassen. Han føler seg ikke like alene som før. Han har fått noen venner som setter pris på ham for den han er. Han har fortsatt vanskeligheter med lesing, men han stresser ikke like mye. Han vet at han kan lære i sitt eget tempo. Dette gir ham en følelse av kontroll. Når han gjør feil, lar han seg ikke lenger knekke. Han husker alt det fru Jensen lærte ham om å være tålmodig og tro på seg selv. Dette gir ham styrke. Jonas merker at han har vokst mye. Han har lært å stole på seg selv og på det han er god til. Han føler en dypere trygghet enn før. Han begynner å tenke på fremtiden og drømme om hva han vil gjøre. Nå har han troen på at han kan skape et godt liv for seg selv. Jonas ser seg rundt i klasserommet og føler en takknemlighet for reisen han har hatt. Han vet at han har funnet fred i seg selv, og det gir ham en dyp glede. Kapittel 28 – Ny forståelse av skole. Jonas har begynt å se skolen på en ny måte. Han forstår at skolen ikke alltid kan tilpasses alle elever. Men han har lært hvordan han kan lære på sin egen måte. Han vet at skolen har sine regler og forventninger. Selv om han ikke alltid passer inn, har han funnet måter å tilpasse seg på. Dette gir ham en følelse av kontroll. Jonas skjønner at alle har sin egen vei i livet.
Han føler ikke lenger behovet for å være som de andre. Han er stolt av å ha sin egen læringsmetode. Han ser også at skolen har hjulpet ham til å vokse. Selv de vanskelige stundene har gjort ham sterkere. Nå føler han seg mer forberedt på framtiden. Jonas har funnet en måte å balansere skolearbeidet med det han liker, som kunst. Dette gjør hverdagen hans lettere og mer meningsfull. Når han møter nye utfordringer på skolen, prøver han å løse dem på sin egen måte. Han vet at han kan finne løsninger som passer for ham. Dette gir ham selvtillit. Jonas har også lært å sette pris på hjelpen han har fått fra lærere og familie. Han vet at de har støttet ham på reisen, og han er takknemlig. Nå ser Jonas på skolen som et sted for læring og vekst, men han vet at han kan lære mye på egen hånd også. Han er klar for å bruke alt han har lært videre i livet. Kapittel 29 – Framtidshåp. Jonas begynner å drømme om hva han vil gjøre i framtiden. Han har fått mer tro på seg selv og vet at han kan klare mye. Dette gir ham et sterkt håp for tiden som kommer. Han tenker på mulighetene som finnes. Kanskje han kan jobbe med kunst, eller kanskje han kan hjelpe andre barn som sliter. Han vil bruke erfaringene sine til noe godt. Jonas har lært at utfordringer kan gjøre ham sterkere. Han er ikke lenger redd for å møte nye situasjoner. Han vet at han kan finne løsninger når han trenger det. Familien hans støtter ham og sier at han kan bli hva han vil. De forteller ham at han har et spesielt talent og en unik styrke. Dette gjør Jonas trygg og glad. Jonas bestemmer seg for å fortsette å lære å vokse. Han vet at livet kommer til å ha både gode og dårlige dager. Men nå har han verktøyene han trenger for å håndtere dem. Han begynner å planlegge litt for fremtiden. Han tenker på hvilke mål han vil oppnå og hvilke steg han må ta for å nå dem. Dette gir ham en følelse av kontroll og mening. Kapittel 30 – Avslutning. Jonas ser tilbake på reisen han har hatt. Han husker de vanskelige dagene og de gode stundene. Alt dette har gjort ham til den han er i dag. Han tenker på fru Jensen og familien sin. De har støttet ham og gitt ham styrke. Uten dem hadde han kanskje ikke klart å finne troen på seg selv. Jonas føler takknemlighet for alt han har lært. Han vet at livet kommer til å ha flere utfordringer, men nå er han forberedt. Han har selvtillit og vilje til å stå på. Nå føler han seg hjemme på skolen. Selv om han har måttet finne sin egen vei, har han funnet en plass der han kan være seg selv. Dette gir ham fred. Han bestemmer seg for å fortsette å jobbe hardt og følge drømmene sine. Han vil aldri glemme hvor langt han har kommet. Dette er bare begynnelsen. Jonas tar et siste blikk på skolen før han går hjem den dagen. Han føler en ro inni seg. Han vet at han har tatt sitt første store steg mot å skape sitt eget liv. Med hodet hevet og hjertet fylt av håp, går Jonas videre mot framtiden. Han er klar for alt som måtte komme, for han har funnet styrken i seg selv,